Vil du gå til? Ja, det er lille vet om Brese. Så er det den minste som skal gå først da, hvis han dette, så er du tyngre til å holde igjen da. Ja, så du vil gå først? Jeg trenger ikke altså, men... Hvis du insisterer så, hvis du ikke blir sur så, skikkelig, så er du idiot. Dytt dem ut for og sånn da. Sørger for å ikke komme her opp. Står og trakker deg på piggene her på toppen. Forbanner idiot. Det er faktisk sola kommet gjennom her. Gislefoss. Jævla bra meldt. Vi skal opp her. Så vi går langs hele egga, og så opp på toppen her. Nei, det går ikke. Nei, jeg vet ikke. Det går ikke. Nei. Nei, dette går fint. Så bør jeg sitte og gline her da. Så skal vi følge den her helt til vi kommer opp til venstre på toppen du ser der. Så skal vi dreie til venstre. Det går bra det. Sikker på det? Nja, det er litt risky her altså, men... Da legger vi opp et tag. Så går vi ned og rett ned her. Nei, ja, det er ikke noe problem. Det er en håndlengde her. Kom her og se da. God tak. Ja. Men du kan jo tenke deg når du skal ha med deg bestemora di da på 65 år, så skjønner jeg jo ikke å gidde dette der. Men du er ikke bestemora enda, Ken. Ja, du klarer helt ned. Ja. Da er det toppstøte til det Summit. Der er faen med varden. Summit putt. Her er en løp. Ja. Og grep opp. Konge. Faen nå da. Det var noe latterlig det da, hvis han blir tjukk.
Store, ja. Den er ganske mye større, ja. 30 meter, 40. Hva mer? Der skal vi, men se på dette driten her, da. Her blir jo jævla tjokko her. Det som er forvarmet. Da er det av lille lisje og over på store verktøy. Full broke til. Bye bye. Ja vel, er du klar? Opp her da. Hopp du. Skal du ha med tau eller? Nei, jeg bare holdt det sånn. Du slapp ikke rett under. Ja vel. Og gå... Ja, helt jævlig. Oi. Det kan ikke være mulig at det skulle være så... Det er ikke det. Fitta, da. Så, nå kommer jeg funnet jævla skodda igjen. Det blir samme som i sted. Vi må bare komme oss litt oppstå. Kom an nå. Tåka fra helvete. Lavt på blodsukker. Så tullsteg og drit. Vi har vært i fjellet i 5 timer og 59 minutter. Nå er vi på 15.26. Det er den høyeste av brekketinnene. Store brekketinn. Hva kommer du på en ute tåpe her da? Forbannet drit, altså. Jeg er sommeren her, altså. Begredelig. Neste år blir det faen ikke sommer. Jeg skal faen meg garantere, altså. Ferdig med skolen. Får tjene penger igjen. Kommer til helvete vekk herfra om sommeren. Vinteren er jo fantastiske. Til og med da er det fint vær. Sommeren. Lousy. Hvordan kryks det der? Fuck. What the fuck? Thank you.
Suverent. Nå er vi der. Herlig. Det er så herlig. Store brekket inn on top. Der er lille som vi nettopp var på. Stekk og bra der. Vi tar noen bilder. Nå er det fint vær, så kan vi ta litt mer nå. Heldigvis kommet ned. Det var et helvetes regnvær. Det var heldig. Vi så jævlig glatt på steinene. Fy faen for fitte det her. Det var faen mer sol i dag. Møkk. Er du klar, eller?